по-German. Ha? Ты будешь good dog по-итальянски? Good dog? Сколько времени? Jakobs har sykmeldt. Han klarte det ikke. Hvorfor har du på deg de røde brillene? Hvorfor har du på deg de røde brillene? Hvem den røde da? Du virker litt kjent, liksom. Ja, jeg litt opptatt akkurat når jeg fatt. Ja, ok, jeg ringer tilbake igjen. Du ser akkurat det samme som før. Bare det at alt rødt. Det fordi brilleglassen setter en klar grense for hvordan du opplever virkeligheten. Alt det du ser stammer altså fra verden utenfor deg. Men hvordan du ser det, har med brilleglassen å gjøre. Du kan jo ikke si at verden rød, selv om du oppfatter den sånn. Er det filosofi? Immanuel Kant. Kult. Filosofi er ganske kult, egentlig. Ja, det er det. Han kan det, du. Han mente at vi bare kan vite sikkert hvordan tingene er for meg. Han skilte mellom tingene i seg selv, og tingene sånn som jeg oppfatter dem. Vil jeg si at jeg aldri kan få vite hvilke farger det egentlig er på månen min? Hvordan tingene er i seg selv kan vi aldri få vite. Ikke nå heller? Nei. Kult. Du får besøk.